music I don't listen to, and I don't wanna get with you. So tell my friends that I'll be over. Her sammen har vært Gardermoen, ja. Skal til Molde. Så. La oss bare gå inn til intro. Så da er vi fremme med Molde. Kan vi bare gå opp der? Ja. Veldig kaldt her. Ja. Synger sånn opera på pub, på en måte. Veldig gøy. Så nå skal vi spise middag min. Det er bra, Lone. Nå er det en liten pause.
이제 Det er smålig å drikke Molde sin brus. Ananasbrus. Jeg var. Så skal jeg gå på stikken 11. Og kjøpe batteri. Og så litt på stjernekamp, så det fint. Og da ser vi dere i morgen. Vi har litt victory fra Narvesen og Pringles, og så har vi brus. Ha det, ses morgen tidlig. God morgen. Klokken er litt over 10 nå. Klokken er over 10, og frokost beskjed stenger klokka 11, så vi må kjøpe oss litt. Så jeg skal egentlig bare klippe meg. Og så kommer jeg. For nå, vi må jo ikke rydde noe særlig i senga. Hvis jeg ser på senga mine, så kan dere få gjøre det. Ja, der er dyrene mine på klokken. Noen i putte. Ja, her er mamma sin. Her er min. Så, ja. Da kan vi egentlig si at I'm ready in 3, 2, 1, let's go. Done with the outfit. Og nå skal jeg egentlig bare ned og spise litt frokost. For da blir det særlig pannelager. Så nå skal jeg se usikken vår. Usikken vår er perfekt. Så vi har en terrasse der, siden jeg kan liksom gå ut etterpå. Men det er litt kaldt da, og så har vi liksom dette fine utsikken. Morsomme ting her. Ja, og så har vi det sånn her, og det sånn der. Så det er egentlig litt, men da kan vi starte å gå ned til buffeten. Må det være lov. Det er litt fint. Det er mye her. Det. Så. Se melk. Gigantisk melkespann her. Det er sånn. Thank you.
Titanic is sinking. Ta-da. Here's my tea. I got my beautiful croissant here because mommy got me it. Nu ska vi upp till hotellrummet igen. Så ja. Det var fint. Nu ska vi bara upp dit och så ska vi gå och checka om det är med snappen. Ska vi köpa några choklad till alla mål. För det är grunden för att det står så. Ja. Nu är jag framme. Och vi ska bara packa ut. Så vi drar till alla mål och sånt. Vi ska fingra oss mina. För jag ska checka igår. I can have ASMR with you guys. Okay. These tiny tips. Jag ska göra det på TikTok. Så. Ja. Så, hanna. Nej, jag ska göra det på stundsyn. Vi bara. Appa och amma. Eller jag spiser chokladkaka. Eller orkisna. Nu har jag spiser blöma och jade. Nu är jag youtuber. Det är super som är så skicklig. Tung rör på det. Skicklig gott, då. Ja. Alltså, men kan inte mer äta. Men kan jag ta pebblebra. När jag ska pampa. Blackna pebblebra. Det är som mycket sån här. Men kimmelbär. Det är mer familjen. Så fick vi sitta så fick vi passa. Ja. Ja. Nå är vi på flygplatsen, på vi ska hjem. Vi var bara. Så jag har hört oss om i dag lite sånt. Och så har jag iskaffe. Here's the here's a very cute iskaffe. So I will just do this. And when I'm done shaking. And I'm going to be on the flight, right? Or you can see my feet, I don't know what I'm going to do, but... Hei, nå er jeg på flytog, jeg prøver når jeg tom på flyplassen, så derfor kunne jeg ikke filme mens vi var på flyet. Men når jeg på flytog, så skal vi på Burger King og spise middag. Håper jeg frokost, jeg. Middag. Så vi skal egentlig bare chille litt, og nå står toget stille fra det her en stund til det egentlig skal gå. Men så da ses vi egentlig når toget begynner å gå da.
to go and plant Gardemoon. But like, not to be on that either. Then I'm going to go to Burger King. Beautiful Burger King. I meant ugly Burger King, like, Meccan. Meccan, the best test of fire, some membership. Meccan is with my bonus and I'm going to sit there and that's Meccan, choose my color here, but you're funny. I'm going to best sunset for this year. So that's the aim. That's the match for Burger King, so that's great. Better go on to Burger King also. Nå bestiller vi. Yes. Yes, jeg føler meg sånn. Jeg ser fjellene. Bare glemmer den der var litt mer grå enn min, så. Sitter lekringer, cheeseburger, jeg har fått lekringer, cheeseburger. Og så fikk jeg min leke. Så det en sånn Minecraft-nøkkering. Så skal jeg egentlig bare åpne cheeseburger eller sånn, så... Skal du gjøre kjempe? Ja, jeg har vært minste. Dette er verdens... Dette er liten. Men det er fikkert liten. Du kan spise litt, ja. Pågå hallen. Samt den siste Mathias, som den er. Så står det litt på baksiden, så bare... Så, her er det som kjenner som Diamond Steve, Anders, en rar ting. Mushroom, Wolf, Squeed, Old Hest, Enderman, Chess, og Mellow Pocket. Så det er den vi har. Jeg tror ikke mye kjønner til det, men nei, men det er ikke så mye. Så, ja, vi skal åpne kjønner, så vi ser ikke hjemme. Bam, I'm right here. Så, nå skal jeg åpne denne greien her. Oh my god, so let's get started. Da skal jeg åpne her. Så. Jeg filmer dette på YouTube da. Åh, jeg fikk sånne sykt kule greier. Det er sånn... Det er blekksprut. Ja! Åh, dette er beina. Jeg har noen bein, så det skal jeg sette på da. Open. Ready, set. Go. Hallo! Min. Bæme. Skal jeg oppe alle disse? Min. Halla, jeg heter Fredrik. Alle vet det. Du har vært med på YouTube-kanalen min før. Selvfølgelig vet alle at du heter Fredrik. Dessuten de fleste, alle abonnenter mine skjønner deg. Så... Det breder seg til TikTok hvem du er. Hvis du ikke følger meg på TikTok, gå og følg meg på TikTok. Bruk navn på at du står her. Mamma, jeg fikk bleksprut. Ja, blekksprut! Hei! Squid! This is squid! Han heter squid, ikke squid. Squid. Det er squid, ikke squid. Squid! Squid.
Fredrik, det skal du ikke røre. Det er expensive. Hva koster de? 100. Begge barna koster 100. Begge. Den her koster 100. For en koster 100. Og for to koster 200. Nei, koster 180. Gjett hvem som er min. Den. Nei. Nei. Jeg liker ikke det. Snart. Tut! Det er ikke din YouTube-kanal her. Og vi ser shoppingene mine for å følge video. Ha det! Ha det, håper jeg har å se deg igjen. Jeg har en søppelkasse her. Nå må jeg her. Fylt på det. Fylt på det. Dere kan få se... Ok. Så fikk kurven. Så er det her. Skal finne ut hva det heter. Først skal jeg finne søppelkassa. Den heter Lisa Litter. Ups. Her er hvor er Lisa Litter. Her er det. Her er Lisa Litter. Ja, og nå skal jeg finne paien. Ja? Ja? Her er hun, og hun er sjelden. Fifi Fruit Tarts. Her er hun. Ja, og så har jeg også sånne der... Pop Party Pop Teenies. So I can get her. Den kommer med tilbehør her, så jeg ser uten noe tilbehør. Og så har du sånn harpint som jeg skal sette inn sånn. Hvis de... Ja. Den er fra testvideoen. Sånn, så ser det sånn ut. Ja. Jeg kaller den for Rainbow. Jeg vet ikke hva den heter egentlig etter, hvis jeg trykker noen bella eller noe. Eller noe annet støkt. Det er ikke noe problem til å se de andre gavene hennes. Det er to andre gaver. Det mest underexciting gaven. En flaske her. Hvordan? Hydro flask! En visco girl, hydro flask. I've hydro flask, I love it. He's not basic flow, cause the turtles are killing. Shunkies on my wrist, in my hair, and every pigeon. Always have hydro flask. Always had hydro flask, I'm willing. Shunkies on my wrist, in my hair, and every pigeon. Always had a heart, and now I'm gonna kill it. Always had hydro flask. Always had hydro flask, quite a limit. Use no plastic straw, cause the turtles are killing. Scratches on my wrist, in my hair, and every patient. Always had hydro flask. Skal sende mer. Ja. Så er det hun, og så er det den her. Så da, hun, kanskje andre siden. Ta da. I said ta-da, it's not fastened. Yeah. Hello, my name is Rainbow, and I like to be like this, and I like to talk with my mouth closed. So, bye-bye, because I need to poop now. Bye. I need to poop now.
Nej. Oh no. Hey, welcome. Oh no, my poop came out on the right before on the camera. Well, I guess I didn't tell you. My poop is cupcake. But now, bye for a second. I'm dreaming of you. I've never seen something more beautiful. Maybe you.